Hallo, hallo. For ikke så veldig lenge siden så var det Mumifamilie da i Oslobukta, og som en vaskekte familiefar som er glad i Mumi, så måtte jeg selvfølgelig dra dit. Så meg og familien min dro dit og hilste på Mumitrollet. Vi kjøpte litt Mumi-merch. Og i tillegg så stakk vi innom Hyper Games sin pop-up store, og det vil jeg jo si var liksom hovedattraksjonen. Altså høydepunktet for min del i hvert fall var å stikke innom der. Jeg synes det er veldig stas at Hyper Games norske studioer hadde en liten pop-up store og skulle selge spillet sitt Snusmumrikken, som jeg har allerede snakket varmt om, både på denne kanalen og i boka mi. One Up, der kommer jeg med veldig mange spillanbefalinger, og en av de spillanbefalingene er Snusmumrikken. Et spill som er helt fantastisk. Hvis du ikke har spilt denne, så gjør deg selv en tjeneste og gjør det nå. Også i tillegg er det bra å støtte norsk spillbransje. Og hvis du har lyst til å støtte meg også, så gjerne kjøp boka mi. Jeg må nevne den når jeg kan. Tusen takk til alle som har kjøpt den forresten. Den har nå vært på bestsellerlista. Tusen takk igjen. Masse spillanbefalinger der, men akkurat nå skal jeg snakke om Snusmumrikken, og jeg skal snakke om denne pakka her, fordi de solgte denne her Special Edition-boksen, eller er det Special Edition? Jeg skjønner ikke hva som står her, men det er uansett en fysisk boks. Det er ikke mange norske spill som blir gitt ut i fysisk format, og spesielt en så fin pakke som det her. Som du ser, så står det på japansk, både foran og bak. Det er fordi at dette her er en pakke som egentlig bare selges i Japan. Men heldigvis så er Nintendo Switch uten regionsperre, så det japanske spillet funker uansett hva slags type maskin du har. Men det, altså, denne her måtte jeg bare ha. Dette er ikke sponset på noen som helst måte. Jeg synes bare denne pakka så utrolig kul ut. Jeg hadde veldig lyst til å åpne den sammen med dere. Så bli med meg mens jeg åpner denne lekker busken-line-boks. Og sjekk ut spillet, herregud. Hva er det du driver med hvis du ikke har spilt Snusmumrikken? De har annonsert at det kommer en med i hvert fall engelsk tekst på, og ikke bare den japanske skriften som er her. Jeg må si det at japansk skrift ser veldig fint ut. Vår ABC ser ikke like pen ut som dette her, kanskje fordi at det ikke er så... Samme det, herregud! Grunnen til at de har først begynt å selge den i Japan, det er jeg litt nysgjerrig på, men jeg vil tro det er fordi at Mumitrollet er veldig populært i Japan, selv om det er finsk. Tegneserien som gikk på NRK, da jeg vokste opp, den er jo japansk. Så jeg regner med at Mumitrollet er ganske stort i Japan. Men jeg vet ikke, jeg har ikke gjort noen research før jeg begynte å filme dette her, så... Se på denne her! En artbook. Dette her elsker jeg. Da jeg studerte illustrasjon og hadde ambisjoner om å jobbe som illustratør. Og jeg jobbet som spilldesigner og tegnet ting i spill. Så kjøpte jeg sykt mange sånne artbooks. Og jeg elsker når du følger med artbooks i sånne special edition-bokser. Og denne her er sykt fin! Ok, det står... alt står jo på japansk her, som er litt synd. Se på det her. Det ser dritfint ut. Concept art og... Dette her får jeg faktisk helt frysning av. Det er sykt fine tegninger, og det synes jeg på en måte er kanskje noe av det beste med hele dette spillet, er hvordan det ser ut. Det er en veldig bra tolkning av Tove Jansson sitt univers. Åh, det er så mye fine tegninger. Se på det her. Sinnssykt fine assets. Altså, sykt fine trær. Det er noe jeg har brukt mye tid på selv. Å tegne trær. I Hellheim Hassel så er det mange trær, og jeg har tegnet mye trær. Men jeg tror ikke jeg har tegnet noen trær som er så fine som de her. Og den er tjukk av den boka her. Det snakker om, seriøst, over 100 sider med illustrasjoner. Og animasjonsbildet ser det ut som. Hva slags type rigs de har hatt, altså karakterene. Ja, rigging and animation faktisk. Ja, wireframes and 3D objects. Altså, det er jo litt 3D-objekter. Shit, så dette her er en sånn ordentlig bakom-titt på hvordan hele dette spillet er strukturert. Ja, dette her er helt amazing. Og så er det jo cinematics her. Altså, se! Se så pent! Dette her er sånn som jeg har lyst til å henge opp på veggen min. Åh, så Snusmumrikken og Mumitrollet som klemmer, og lille My! Det ser jo ut som et slags storyboard, og hvordan de har lagt opp hvordan cutscenes den skal være. Nå angrer jeg litt på at jeg ikke ventet til denne her kom ut på
på engelsk. Fordi at det virket som det var veldig mye interessant inne i boka her. Men, og så elsker jeg finishen på det her. Se her, altså jeg vet ikke hvor godt du ser det, men det er på en måte, det er litt sånn bevel. Altså den stikker litt ut, den skriften, og den er litt blankere enn resten, som er matt og fin. Veldig stilren og pen bakside. Veldig fin bok. Ok, jeg fortsetter å bla opp her. Her er selve spillet, så klart. I fysisk format. Masse sånn søte klistermerke. Eller er det klistermerke? La meg åpne og se. Nei, dette her ser ut som faktisk sånn der plastfigurer. Nei, ikke plastfigurer, papirfigurer. Ser ut som sånne papirfigurer sånne, som du kan sette opp. Og en pin. En veldig fin pin. Veldig koselig med snusmumrikken som henger på ryggen til mumitrollet. Til slutt, soundtrack. Jeg har ikke noen CD-spiller. Kanskje jeg tar og åpner den, så kan vi se hva som er inni. CD er ofte en veldig dritt å åpne. Altså, jeg jobbet på platekompaniet for sånn 12 år siden. Og da ble jo CD fremdeles solgt. Jeg vet ikke hvor mye CD som platekompaniet selger nå for tiden. I hvert fall da jeg jobbet på platekompaniet selv, så solgte jeg mye CD. Og det var noe drit å skulle åpne opp CD for å liksom sette det i hylla. Sånn. Sånn her. Det er liksom om å finne den der fliken. Sånn sykt kult at de har soundtracket på CD. Dette her regner jeg faktisk med er tilgjengelig på andre steder. Original soundtrack, composed by Oda Tilseth. Og veldig gøy fun fact er at Oda var lyddesigner i Helheim Hassel. Og den norske spillbransjen er ikke stor. Denne her er, altså vanligvis er det jo også ofte bøker og sånt som er inne i her. Dette er ikke noe bok, det er bare en liten flapp. En liten papirflapp. Veldig fin da. Så det er det som følger med her. Denne her boksen var jo dritfin og veldig, veldig gøy. Siden jeg er fan av fysisk format og ønsker å støtte norsk spillbransje, så selvfølgelig måtte jeg skaffe meg denne her. Jeg er veldig glad for at jeg har denne her i min samling. Jeg sier det igjen. Hvis du ikke har sjekket ut dette spillet, så gjør det. Snøfkin, Melody of Mumin Valley. Et utrolig bra spill, et utrolig pent spill, og et utrolig charmerende spill. Altså, hvis du er fan av Mumi-bøkene, eller Mumi-serien, eller bare Mumi generelt, om du har en Mumi-kopp hjemme som du mest sannsynlig har, så synes jeg også du burde ha dette spillet her. Hvis du kjenner til Mumi-verden, så er det liksom kanskje den ultimate måten å oppleve Mumis rare og magiske verden. Tusen takk for at du så på denne videoen, og takk for at du ble med meg her på gulvet til kontoret vårt i New Game Media. Her, rett bak meg her, så spiller vi inn Victor, Chris og Rob game av og til. Ja, så det er sånn ser det ut på gulvet bak oss da. Gjerne sjekk ut noen av mine andre videoer. Det er den beste måten å si til YouTube at jeg lager bra videoer og anbefaler det da til flere folk. Men du kan jo abonnere og trykke tommel opp, og kanskje skriv en liten kommentar om hva du syns om Mumidalen. Hvem er din favorittkarakter i Mumidalen? Og trykk på bjella, så får du vite når neste video på denne kanalen kommer. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra!